Landslagsstjerne Ada Hegerberg har de siste årene herja for franske Lyon. Hun har blitt kåret til Europas beste spiller av UEFA, hun har vunnet gullballen, og hun har blitt toppskårer en rekke ganger. Men når man har vunnet så mye som det Ada Hegerberg har gjort, så er det litt fort å miste oversikten. Hvor mange titler i lag? Ja. 17. 18. 20 serier. 5 cupgull og 6 mesterligagull. Ja, det er faen ass. Det blir bare å telle opp på slutten av karrieren. Ja. Vi er ikke ferdig enda. Så. Ja. Nå går jo debatten om hvem som er tidenes norske fotballspiller. Du burde vel være med i den debatten? Det forlarer dere. Faste hodet deres inn i debatten der, og så lærer dere dele med det. Så er det noen år til på høyde enn det antallet.